Folgens. Oh my god, i dag er det 19. desember. Det betyr min søster bursdag. Gratulerer med dagen, Natalia. Nå sitter jeg her og bare prøver å få litt kontroll på livet mitt. Som jeg avsluttet gårsdagens episode med, så ligger kameraladeren min og batteriet hos Cecilie, som ikke er hjemme før i kveld. Så jeg må vlogge på iPhone. Og det er jeg ikke så fan av, fordi at lyden på iPhone-materialet blir så sykt dårlig. Jeg føler om å skrike til dere for at dere skal høre meg, men ok, vi får bare leve med det. Jeg har akkurat kjørt i meg en skive til frokost og en iskaffe, eller holder på, som jeg egentlig bare hiver meg i bilen. Jeg må på Panduro, jeg må på HM-Home. Ja, det er egentlig det. I dag må jeg male bildet til min søster til jul. Det har jeg lovet om. Jeg må få det gjort. Og jeg må hente kameraladeren min. Jeg må få bakt de julegavene som skal i ovnen og bakes, håper jeg. Jeg må kjøpe den pæren som jeg får fikset. Jeg har lyst til å lage noen flere kopper også. Så det er egentlig på tapeten. Jeg må ønske å spise sushi i kveld. Ellers blir det bare den store gavedagen. Her er det egentlig bare å hive seg i bilen og komme seg ut. Jeg vet ikke helt om jeg skal bare vente til Cecilie er ferdig på jobb før jeg henter kameraladeren. Eller om jeg skal kjøre til jobben hennes, som er liksom på midten, som er langt i gokk. Og så kjører jeg helt til Loddefjord, og så kjører jeg tilbake. Det blir mye arbeid. Kanskje jeg bare skal vente til hun er ferdig på jobb og bare vlogge med telefonen i stedet for i mellomtiden. Vi får se hva jeg gjør. Ikke glem å delta i dagens giveaway. I dagens giveaway kan du vinne dette her. Og for å delta må du abonnere på kanalen min. I denne videoen en tommel opp. Og legg igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og følg meg på Instagram at Helene Hemera. Det er det eneste du trenger å gjøre. Så er du med i trekningen. Nei, la oss hive oss rundt og komme oss i gang med dagens gjøremål. 5 dager til jul! Stresset! Jeg vet ikke om jeg har nevnt dette her, men jeg har da bursdag den 26. desember. Så jeg skal ha et pittelite selskap, dere vet, innenfor koronaregler og alt. Men et lite besøk den 2. juledag. Feire bursdagen min litt, så da må jeg handle inn alt til det før jul, for det er jo stengt. Så jeg må på pole og sånne ting også, men jeg tror jeg bare må ta det neste uke, fordi det er ikke sjans i havet at jeg rekker det i helgen. Så ja, jeg må bare ikke glemme det. Legge det på minnet. Det må gjøres. Og da har jeg lyst til å ha ost og vin kveld, så da må jeg handle inn til et sånt fint sånn brett. Det blir nice. Nå er klokken, ja, hva er klokken nå egentlig? Nærmest er jeg 3:30. Og den vinkel fin, eller? Nå er klokken nærmest i 3:30. Jeg har vært innom pole på fake leg. Jeg brukte mamma sitt leg fordi at jeg har mistet bankkortet mitt. Det skjer hele tiden at jeg mistet bankkortet mitt. Det er bare helt usannsynlig. Å miste så mange kort i løpet av et år, jeg vil sikkert snart sperret fra å få lov til å bestille nye kort. Det sverger. I tillegg kan jeg vise dere hva jeg har kjøpt. Fordi at på treet til Cecilie i går så hang det... Sett opp en god opp i taket. På treet hos Cecilie i går så hang det noen sykt fine sløyfer. Og jeg bare, oh my god, hvor har du kjøpt de? Jeg trenger de til Marie og disse tre. Og det er da disse her, Karusta, så nydelige. Så det jeg gjorde i stedet var at jeg kjøpte noen. Dro opp til Marie og de for å se om jeg likte de. Hang de på treet, snek meg ut igjen, innså at det var litt for få. Gikk ned igjen på Rusta, kjøpte flere. Nå må jeg opp igjen til de. De er ikke hjemme engang, så jeg går jo bare inn til de, fikser treet de, og så går jeg igjen. Så nå skal jeg opp der og henge opp de, og så må jeg komme meg hjem. Klokken 3:30, og jeg har ikke fått gjort halvparten av det jeg hadde tenkt så langt. Jeg har ikke redigert dagens video engang, og den skal jo opp i 6-7-tiden, så... That's an issue. Så cute med litt farge på treet. Ok, nå må jeg løpe. The goods are secured! Thank you.
en sånn her til dusjen. Går den av teipen inn i der, men? Det er sånn teip på den, bare man sier. Nei, hvor flink du er. Vi kjøpte noe. Hva er det for noe? Sånne belter. Og så har jeg kjøpt noen proteinbarer. Jeg har brystet, de har så mye gøy. Jeg har laget sin egen vaffel. Er dette forskjellige bånd? 1, 2, 3, 4 bånd. Oi! Det var soft toffee. Er det? Oi, så nærlig. No sugar added. Svart, gull, hvit og sølv. Da er jeg ferdig med kveldsproduksjon, og jeg har fått opp dagens video, men her er det koppen jeg har laget i dag. Det ble ikke sånn hakka gale. Oi, shit, jeg må ikke knuse de da. Hele slekten skal få koppa med navnet sitt på. Det blir så bra. Ja da. Nå er første batchen i ovnen. Ok, men her er greien. De tåler egentlig ikke ovnen, disse koppene her. Så hvis alle disse sprekker i ovnen, så er jul kansellert. Da sier jeg adjø. Da er vlogmas ferdig for i år. Jeg begraver meg selv under dynen ut 2021. Så vi får se. Håper ikke det skjer. Nå er klokken 10:11, og jeg skal faktisk slappe av litt nå, tenkte jeg. Chille litt på sofaen. Så dette her oppsummerer jo egentlig dagens vlogg. Ikke så veldig interessant, men sånn er det av og til. Som alltid er det en giveaway i hver episode av Vlogmas. Dagens giveaway er dette. Og for å delta i giveawayen så må du abonnere på kanalen min. Legg gjerne en kommentar på denne videoen og en tommel opp. Og følg meg på Instagram @HeleneHemera. Det er det eneste du trenger å gjøre. Så er du med. Tusen takk for at du så på denne episoden av Vlogmas. Jeg håper at du ses i min neste. Ha det! Jeg er spent på hvordan du tar de julepresangene ut av hus. Men du skal organisere rommet der inne. For ett sekund uten at du maser om rydding. Hæ? Kan det være ett sekund uten at du maser om rydding? Nei. Nei. Mamma. Du er jo ikke inn på det rommet engang. Kanskje det bare være litt rotet til der inne da? Hva gjør du der? Du skal ikke være der. Er ikke det mitt rom? I ditt hus? Du har to rom i mitt hus. Du har alle resten, så det synes jeg bare er rettferdig. Det deler vi på. Når man blir forelsket i en mann, så vil jo man at den mannen skal være intens. Sånn? Så vil man ha det. Men hvorfor blir man forelsket i en mann? Fordi at den ikke er intens. Ja, det er det som er så. Hvorfor er det så feil? Det er et problem. Ja, det er det. Det er et stort problem. Alt vi vil er jo å ha menn som digger og sånn. Vi vil jo det. Det er på biologiske sammenkobling. Sier hun man som tindrer i vei. Ja, du også.